Nå kommer den største nyheten innen pensjon på en årrekke. Er du klar til å ta grep om din egen pensjon? Egen pensjonskonto er her, og endelig så samles innskuddspensjonen din fra private arbeidsgivere på ett sted. Det gir en gyllen mulighet til å få oversikt over pensjonen din. Vår fremste oppgave er å gjøre pensjon enkelt for deg, og sørge for at du får mest mulig pensjon for hver krone som spares. Det gjør vi både ved å tilby gode digitale løsninger, og vi gir rådgivning til de som ønsker det. Pensjon blir mer og mer sentralt for oss som privatpersoner. Heldigvis er det flere smarte grep du enkelt kan ta for å sikre at du får en pensjon du kan leve av når den tid kommer. Jo tidligere du tar grep over din egen pensjon, jo bedre kommer du ut. For å gjøre pensjon enda enklere for deg, har vi utviklet mobilløsningen Boost. Her får du oversikt over egen pensjonskonto, hvor mye du får utbetalt ved pensjonsalder, og hvilke valg du som kunde kan ta for å booste pensjonen din ytterligere. Så vet vi at det enkelte ganger er behov for litt ekstra støtte utover det digitale når det gjelder pensjon. Og da er vi her for å skape den tryggheten for deg. Benytt denne muligheten og ta aktive og smarte valg rundt din egen pensjon.